I forvaltningen av de store verdiene som den norske stat eier gjennom sine selskaper, så er det nødvendig å være helt pinlig korrekt i utøvelsen av eierskapet. Da må det ikke skapes usikkerhet, slik som det har gjort i denne saken, gjennom medieoppslag og statsrådens egne uttalelser, og ikke minst, forsøkene på å fremstille seg vekselsvis som ansvarlig statsråd og vekselvis som borger med oppfatninger om nasjonalt eierskap. Usikkerheten om styringsprinsippene ble ytterligere eskalert gjennom det vi har fått vite fra styreformannen i hans pressekonferanse. Og for Høyre så synes det helt klart at eierskapsprinsippene ikke har vært fulgt i dette tilfellet. Kontakten staten skal ha med selskapet er nøye beskrevet i eierskapsmeldingen. Jeg går ikke nærmere inn på det, det har statsråden selv gitt godt uttrykk for. Men det som er nødvendig, det er at markedene, Stortinget, omverdenen må vite når statsråden er representant for regjeringen, og når han er mer privatpraktiserende på utvalgte områder. Og det er egentlig det saken gjelder. Vi kan ikke ha en usikkerhet og en uforutsigbarhet om så sterke, finansielt viktige selskaper. Da må vi styre etter faste kriterier, ikke etter innfallsmetoder. En ad hoc-styring kan bli negativt for selskapet, for investorenes tillit, for verdiene i markedet, og ikke minst, etter det vi har sett av kontakten med styret, for å rekruttere gode, kompetente styrerepresentanter som ønsker å mene noe på egen hånd etter den jobben de har fått. I denne redegjørelsen fra statsråden og i oppfølgingen fra komiteens leder, så har man skjøvet Stortinget, kontroll- og konstitusjonskomiteen og Riksrevisjonen foran seg i et forsøk på å late som om dette har vært et ønske fra Stortinget. Det har det slett ikke. Statsråden sier, snakker om et aktivt og bevisst eierskap fra statens side i Aker-saken. Ja, det har kontroll- og konstitusjonskomiteen sagt noe om. Men problemet i denne saken er at hvem er staten? Er det statsråden når han sender SMS-er til styreformannen, eller er det statsministeren som er staten? Og det er jo det som er problemet for opposisjonen i dette tilfellet. Det har hele veien vært gjort et forsøk på å nærmest forkle seg som representant for regjeringen, mens det var egne meninger det ble gitt uttrykk for. Og dette har jo også da statsministerens kontor karakterisert på forespørsel fra styreleder som misvisende, og jeg har ikke hørt statsråden har tilbakevist det i dag. Det blir også underlig i en debatt på NRK 11.1. sier statsråden vi er enige om disse prinsippene, og dem har vi også fulgt i denne saken. Det er ingen uenighet mellom meg og statsministeren, slutt. Jeg har vanskelig for å forstå hvordan statsråden kan si dette, når han veldig godt visste at det motsatte var tilfellet. I denne prosessen så har vi fått kunnskap om og innsikt i at statsråden forsøkte å presse en erfaren styreleder med lang erfaring fra politikk og næringsliv til å gå inn på andre styringsprinsipper enn de som gjelder. Heldigvis for selskapet, og også for staten, så hadde styrelederen, LO-sjefen og statsministeren som våpendragere og som beskyttere av de retningslinjer for eierskapsstyring som Stortinget har trukket opp. Og det spørsmålet man da stiller seg i neste runde er jo, har noe tilsvarende skjedd, eller kan noe tilsvarende skje i andre tilfeller? Og det er den typen eierskapsstyring man ikke kan ha. Nå forstår jeg på statsråden at heller ikke han kanskje synes dette var 100%, men det går mer på detaljer i dette. Jeg tror at den usikkerhet som er skapt i denne saken, kan komme til å prege forvaltningen fremover. Det vil prege den ageringen som styrerepresentanter gjør i statens selskaper, og nettopp derfor er det viktig at vi har tatt opp saken her, og jeg mener også at den kan få en fortsettelse, hvor man går inn på prinsippene i dette, og får fastslått for omverdenen at det som til nå
har vært gjeldende, også fortsatt skal være gjeldende, uansett hvordan man håndterer det.